Frøken Chevreda? Chevreda, i tre år har de vært min høyt betrodde privatsekretær. Hver eneste morgen i tre år har jeg gruet meg som en hund til å komme ned på kontoret, fordi jeg visste jeg ville finne dem her. Og det er ikke bare fordi surheten skyter knopper på deres hud, som bleks opp på gamle granstubber. Jeg trodde nemlig de var gavmild fordi de var stygg. Men når de legger fem øre i hatten til den blinde, så grafser de til dem med kronestykket. Ikke nekt! Jeg har det frem selv. Fordi de hadde barter, trodde jeg de hadde et hjerte av gull. Men disse jammerhyl som min hund utstøter når han ligger og sover på deres skrivebord, det skyldes ikke som de sier at den drømmer om løvejakt. Det er fordi at de klyper tre år. Tusen dager har jeg funnet meg å tilbringe sammen med et menneske som forrakter meg, som avskyr meg og synes jeg er stygg. For de synes jeg er stygg, ikke sant? Ja, en padde. Utmerket. Hør nå her. Det er tydelig for enhver at denne unge dames syn er det eneste riktige. Altså, hvordan ser jeg egentlig ut, frøken Agnes? Vakker. Meget vakker. Det er det frekk. Ti stille, Chevreda. Kast enda et blikk på meg. Denne objektive bedømmelse av min mannlige sjarm har ikke endret deres syn? Latterlig. Godt. Problemet er altså følgende. Jeg har valget mellom å tilbringe dagen med et fugleskremsel som finner meg stygg, og et fortryllende vesen som finner meg vakker. Trekk konsekvensen. Velg for meg. Dette fjolset skal erstatte meg. På timen, hvis hun har lyst. Nei, maken. Jeg går opp og sier det til frøken Therese. Gjør det. La henne bare komme. Hvis de setter pris på Ming-vasen deres, burde de bli med opp. Som de forstår, så har jeg regnet med tapet av Ming-vasen. Åh,